du klar til Bergen? Ja! Veldig klar. Simen! Oi, da skal vi til Bergen! Ja! Dette blir helt rått. Ja, det blir spennende. Meetupet er i morgen, og dagen etter der igjen. Ja. Så bare la oss kjøre til Bergen! Ja, mamma! Ja, jeg er klar! Ja! Er du klar, Lonnie? Ja! Da har vi kjørt i 2 timer! Og nå er det tid for første stopp! Circle K! Oh, yeah. Det var dessverre ikke noen border sånn at vi kunne sitte her og spise. Nei. Men vi kjører et annet sted og ser. Ja. Vi måtte også spille bensin! Ja. Da ble det bolle. Mm. Det bolle. Og Mountain Dew. Deilig. Og Zero. Mm. Nå koser vi oss. Ja. Mm. Jeg setter meg ned. Is er så godt. Jeg spiser is hver eneste dag. Hvertfall når det er sommerferie. Haukeli fjell vi er på. Ja. Da du spiller Coinmaster. Mm. Og du fikk akkurat 2,5 millioner, gjorde du ikke? Jo. Hvor deilig er det da? Det er veldig deilig. Nå er vi på Haukeli! Yay! På toppen av Haukeli faktisk. Ja. Så her kan dere se dritgod utsikt. Det er ikke så veldig varmt her da. Nei, det er det ikke. Nå er det faktisk bare 4 timer igjen til vi er i Bergen. Jep. Jeg tenkte jeg skulle prøve å finne en ting. Jeg kan ta den med hjem. Som blir minnet herfra. Den kanskje? Det var ikke så mye spesielt her. Det var ikke det. Men jeg fant den her. Det er en Porsche! Og det er 1,1 mil lang tunnel! What? Den er dritlang. Ja, der kommer det til å bli lang. Ja, så da må vi ha litt lys, for det er dritfart her. Ja. Det er en som ikke gidder å rygge her. Og så kjører vi sykt nærme fjellveggen her også. Nå er vi helt på jordet! Bokstavlig talt! Nå har vi stoppet for å spise, og Simen skal bare på do. Ikke sant, Simen? Å, ikke sant, det er veldig, veldig varmt. Ja. Se på det fine bordet som er dekt på. Hallo, Anne. Hei, Simen. Koser du deg? Ja, det gjør jeg. Det gjør jeg også. Mm. Veldig fin utsikt, da. Nå er vi back on track! Yay! Track, track! Nå er vi snart ved ferjekaia! Yay! Og ved sjøen! Og båten er helt på andre siden av fjorden der.
Og så mens vi ventet på ferja, fikk vi is. Det er digg med is når det er så varmt. Nå kommer ferja! Yay! Vi tenkte å sette kamera foran der, så vi filmer fortfilm når vi kjører inn på båten og over fjorden. Vi bare fortfilmer i bilen nå. Ja. Nå kommer det noe fet musikk. Kos dere! Men det er ganske lenge siden. Ja, det er veldig lenge. Så nå skal vi prøve å komme oss inn på hotellrommet og slappe av litt der. Ja. Og så skal vi spise og kose oss i byen. Så er det meetup i morgen, det blir gøy. Ja, det blir veldig gøy. Nå er vi på hotellrommet! Yay! Og her er oi, god utsikt. Nå skal vi ut og spise. I byen. Nå er vi på Fisketorget. Yeah, der er det. Nå står vi ved det som er mest kjent med Bergen. Disse husene. De fargerike husene. Og bortover der, de er ganske fine. Det er det som alle forbinder med Bergen. Ja. Så det blir gøy å se hvordan Bergen ser ut. Ja. Bergen er ganske fint så langt. Fisketorget blir i morgen, da. Nå har vi kommet på Peppes. Det er her vi skal spise mat, og det er så deilig med mat. Jeg er så sulten at det er nesten alle til magen. Nå tenkte vi at vi skulle prøve å komme oss bort til Fløibanen. Ja. Og prøve å komme opp til toppen ved å ta heisen. Ja. Så det blir spennende. Det er ikke sikkert Daniel kommer opp. Nei. Men mest sannsynlig kommer jeg opp. Ja. Skal du ta fløybanen? Det skal jeg. Ja. Det er litt for høyt for deg. Ja. Men nå må vi fortsette. Ja, nå må vi fortsette. Det gikk med rullestol, så det blir bra. Da må vi ta litt på fløybanen. Jo, det er vi. Ja. Nå er vi på vei opp. Der kan du se byen ganske langt der nede. Nå er vi sykt høyt opp. Er det bra? Ganske bra. Veldig god utsikt. Hvordan var turen oppa? Var det så skummelt som du trodde? Nei, det var ikke det. Det gikk veldig fint. Hallo, Daniel! Hei, Simon! Det var gøy. Veldig gøy. Da har vi kommet til parken! Yay! Det er på en måte byparken, det er hovedparken i byen. Ja. Det er svært vann der. Så vi tenkte å se på nå, da. Ja. Det er det siste vi skal gjøre før vi skal på hotellrommet. Ja. Se her, folkens. Det er fint. Nå skal vi på hotellet! Og vi er nå ferdig med første episode av denne vlogg-serien fra Bergen og Haugesund. Da ses vi i neste episode. Ja! I morgen. Da skal vi på akvariet, vi skal meetup, og så skal vi på sjøboden, eller hva det heter, ja. Der. Det mat-fiske-greiene. Så skal vi innom en sykkelbutikk, og innom Brandstadion. Ja, og så skal vi innom mange andre steder, så det blir gøy. Og så skal vi ta kamera opp i huet mitt, og så...